Velkommen til Vlogmas. 1. desember, ja, helt sykt. Herregud, tiden går fort. Jeg vil bare først og fremst fortelle liksom, hvordan jeg tenker opplegget med denne Vlogmasen. Jeg tenker å gjøre det lettest for min del, og det å ta to og to dager i ett. Sånn at jeg liksom tar først og andre samme dag, eller samme vlogg, og legger ut andre. Fordi det blir mye lettere for meg, på en måte. Det blir mer... Ja, det blir mer kvalitet på videoene hvis det blir litt lenger, tenker jeg, hvis det er to dager slått sammen. Det er fredag. Digg. I går så hadde guttene slipp, og det var gøy det. Gøy, ja. Tusen takk. Lenge siden jeg har spist sånn bry og lager det. Nei. Så kjent som. Hallo! Skjevt kamera, det går bra. Ok, nå er det 2. desember, det er lørdag, og det ble veldig kort vlogg i går, så det er veldig bra at jeg setter sammen disse dagene her, fordi vi gjorde ingenting i år. Ja, nå skal vi på senteret en tur. Jeg skal inn og se til litt julegaver, hvis han skal spise, som vanlig. Jeg skal også klære og sånn. Ja, så skal vi kjøpe noe... Oi, oopsie daisy, kjøpe noen truser og sånn. Har du satt på? Ok, så da bare... Ja, kan vi ta et lite kyss her da? Så sier det. Det var jo koblet til. Ja, den koblet seg automatisk. Nei, det ville. Nå var den allerede... Den var koblet til, og så ødelet det. Bilen til Emilie.